I tjøkkengongt okkara av Efesos-brevnen, så vi nå kommet til 3 kapittel av hesson brevet. Og jeg ferdig som det aller første i kveld at lese den 3 kapitlen i Efesos-brevnen og i tjøkkenen for okken. Det stendes hålles. Tui bodje knømøyne Paulus, fenje Krists Jesu fyretikkon tid høytningar. Om det annars hava hørst om hushalde, vi tar en nøye gods og i mer given til tikkara. At vi åpenbering hver landamalmer kungjørst, så løy som fra undan stått her å skriva. Jeg tog kunne tid, tar jeg lesa til skilja kunnskap om landarmal Kristus er. Som i fernon atalion ikke være menneskebøtten kungjørst, så løy som den i andan åpenbæra høyle og apostlen og profeten hansara. At høytningene vi arvingar, det kan bli som er vist ned, at høytningar vi arvingar, høyra vi til likame og øya parst vi i lyftenon og i Kristi Jesus vi evangelienon. Tænare tess i våren, etter tar det nøye gav gods og i mer given, vi veldige måtte hansara. Mer som allra minst har vi at tøye av øtlun høylavon, hver henda nøye given, kunngjera høytningon evangeliet om euran særkelige rykdom Kristus er. Og at opplyse ødel om hvordan hushaldet vi landarmalen og fra evig tøyen har vært fjalt og gode som alt har skapt. 4. At markfalte visdommer gods nå vi samkommende skulle være kunngjørt og tyknonen og valdenon og i himmelen. Heiter evige 4 atlan gods som har fullført i Kristi Jesus Herre okkara. Og i hånden har vi dyrve og etgångt vi anlite, vi trunne og han. Tøy bie tikkun om ikkje missa møte av løying om innom 4 tikkun. Ter jo høyur tikkara. Tøy det bodje knømøyne 4 fægernon. Fra hånden hever alt som fæger øyter og himmelen og gjør navnsøyt. At han, etter rydgjødømme dårda skynar, skal gjøre det at tid vi anda hansara styrkjast vi kraft, og i innvarsles menneska tikkara. Kristus, vi trunne skal byggva og gjørstun tikkara, så tid rådfest og grundfest og i karløyga kunne vi øtlån hinon høyla og være ment av fæta hver brøtten, langten, dybten og hatten og kjenne karløyga Kristus som styr opp om atlan kunnskap, for at de kunne være fyllt vi atlare fytling gods. Men honom som mentor å gjøre mer enn alt, lengt ut til og i vid bia, eller skilja etter kraftene som i okkon virkar, honom være dård i samkommende og i Kristi Jesus, tjøkken atlar tøyer og i altor og atlar æver. Amen. Hatta var det 21 versene og i hesson 3 kapitlen, som man kan si den sørste kapitlen og det 4 heltene av Efesos-brevnen, 2 heltene som en særstakken hatt taler til okkara, eller Paulus skriver, om alt det som Kristus, som i Kristus, og det som Kristus har gjort for okkon. Og i Bibelen som nøyt her en oppbytning som ser såleis ut. Vers 8-13, Paulus prøyser kallesøynen som apostol høytningarna, og vers 14-21, han byr for samkommen at han skal veksa andalega og komme kjenne karløyga Kristus
Og vi skulle nu hitja en løt og at til første versen i kapitlet og hitja etter 4 virskiften eller sannløyken, kanskje vi kunne kalla det, og i hesen versen. Det første, det et her lytla året som kapitlen börjar vi, tøy. Det lytla året tøy. Det lytla året tøy hever ofta nok så nekva sia, og tar man spyr kvøy, så det eisne tøy. Og i hesen fører noen viser tøy aktor til det som har vært framan undan, begge i første øren og 3 kapittel. Alt det som Paulus har malet, så er omettelig underfullt og vekker for dere om hva Kristus har gjort for dere. Vi tåser jo om ter sikningene i første kapittel, som var hesar at vi var utvalgt, vi hadde finnet sånakår, vi hadde finnet endurløsningene, vi hadde finnet firegjøvingssyndene, og arva lot, og til innsiktlig høylige andan, som panteren om arv okkara. Og så ber Paulus en bøn, og til den 4 bønnen i hesen breven, og til 17 i hesen 3 kapitlen som vi også får komme til, og i hesen 4 bønnene i kapittel 8, her ber han om at de måtte få anda visdoms og åpenberingar til kunnskap om seg, og at Herre måtte opplyse ei og hjertet til å skilja det her som han skriver om. Og i øren kapittel lyste han så gjøtlare hvor så underfullt det at være frelstor, og hjelper dem å skilja, som han ber om, hva hendt vidt dem. Vi minnes ganske det her avur og nå som stender der ferier i Hesenbraun. Men kanskje det særlig det som bøynt framan undan, som han husker om da han sier tøy. Og vi kunne lykke å lese de sørste versene i øren kapitlet. Her det sendt ord fra vers 19. Tid og tøy ikke langer fremmand og utlendigar, nei, tid samborgare henne høylagere og husfolk gods. Tid som oppbygd av grunnvødlige apostlene og profeterna. Og hottenstøynen Kristus Jesus sjølver. Og i hånden vil alle bygningene sammenbunden og vekser til høyla tempel i Herren, og i hånden vil sin tid bygd opp ved hinon til bostagods og i antanon. Jeg skal bare lykke å lese her, og vi tar oss om det søgnast. Og synder. Det neste som Paulus nevner i hesen her, lytla første versen, og til her, tog bodje knømøyne. Paulus var en bønar med over. Til suttja vi røynt og vi i kjøkkenen alt de 13 brøvene som han skriver i. At han ber atter og atter og atter. Og i som 4 brøvene han skriver i med han sier til fengehuset, leser vi de 4 tøymon brøvene og leser vi flere ferier, middel annet tverrferier i Hesum. Brøvene om at han, som han sier her, sier han bøkte knøsøyne. Jeg vet ikke akkurat om han rent fysisk fikk bøkt knøsøyne. Han sier fengt vi en lunsj om bøyne, og hvordan det var vi videre, vet ikke, men jeg trykker til at det som ligger ut til denne eimjuk løyken i fri herren, at han bøtter seg 4 gode. Men mulig leier han seg knæ. Til annars ikke noe lov om hvordan vi gjør at vi bia. Vi vil ikke knæ, eller standa, eller lytja, eller sita, eller genka. Og det er så underfullt alltid å kunne tale vi herren, hver vi og hver støv vi i. Og det som vi suttja i hessen her, det at denne bønnen som vi får komme til om man har løtt om, at hon 4 tøymon som han skriver til, og vi suttja, så vidt vi var suttja, og i hessen brevene, så var det en samkomma, her det stod vel til. Det hadde det godt av mennkene hatt, og var andalige vel 4. Han sier med andre, og vi kan lukke her på kapittel 8, vers 15-16, her sier Paulus det her, eller sier han, så han fikk høyre om trygg tikkere av Herren Jesus, og karløyga tikkere til ødlin i høylavo, her vi tog ikke helt i opphæt.
att tacka för det och ta i minnes det kunna börja med. Det samma är det i Kolosserbrevet som han också skriver i fängelsehusen att här skriver han nämligen om det här att i kapitel 8 i Kolosserbrevet att han är hörst om trycktorra och om den kärleken som de hade och årshandlöjkan som de hade tidigare möter och som bär avväxter och vax tjadöjmon och så framvägs. Men så blir han och i Kolosserbrevet 8:9 näkert det samma som i Efesos. Her han sier, fra tog det vi hørte det, her har vi ikke helt jo pæta bia fyrtikken, at det gikk så vel til dem, og bønne om at de skulle fytlast vi kunnskap om vilja hansara og i øtlån visdom og antall om vite. Og dette kan lære oss til at de som har det godt antallet, har også bruk for forbøn. Og mulig det således at de, jeg vet ikke om jeg skal si vit, kanskje, kunne ta oss vi som har det godt antallet, eller de som har det godt antallet, de har mulig å på en mer bruk for forbøn enn ånder. Skal skje det, men i alle føren det således at tar vi har det godt antallet, så kan det være kjøtt at en ønte satan, han leiper og en særskilt hatt og slik, og tog skulle vi ikke holde på at jeg bia for mennesker som kanskje enda for det har det ringt, men nå har det gått. Ja, det kan være likamlige og antallet. Ikke holde på at jeg bia for dem som Herren og enda for legger åkne hjerte, jeg bia for. Og som det sender oss en flere ferier at vi skulle være avhaltende i bønene. Vi skulle fære til den tredje eller sannløyken, eller hvordan vi nå kaller det for, som han nevner i Hesen Braunen, og det hettar at han sier, «Tog bøtje økonomen Paulus, fenje Krists Jesu». Og det omvendelige hovedkjende at han skriver det på tammaten. Han skriver ikke som sitter her, Neias Paulus som sitter i fengehus i Rom, fengje til Romverjon, og jeg har en kjeter rundt om bøyne, og jeg har så ilt av henne, og ikke slukt. Han vet at han her som Herren vil hava han å gjøre, være. Og tog sier han at han var ikke fengt romverja, men han var fengt Krists Jesu. Han var bunden av Kristus. Og han var setter, og det kunne jeg si at han, som han har skrivet i det neste kapitlet, at han var setter i hin himmelske heimen og Kristi Jesu. Og han visste at han var fengt Kristi Jesu, ta var han verilig frelser, hver han enn vær. Det sørste vi skulle hitte på, til det som stender til sørste i som versen, fengt Kristi Jesu, 4 tikkun tid høytninger. Samstånd som han mynte til å, at det var for samstånd som mynte han til å, som han sier at han var fengt Kristi Jesu, at det var for torra skuld at han var fengt. Og i rønt og være var det såleis, for lykke færre til apostlesøvene, at dette var under falskon av kæren, at han satt i fengehusen jo, og han kunne være deprimeret over det, mulig å være det, og vi kvars aller helst, men og kanskje tidlig synd i seg selv og så framveis. Tog at det kan lykke færre til apostlesøvene, her som han ble tidlig, og til kapitel 21, og så det alle kapitler, høyt til kapitel 28, at han tidsen, og han kommer framfor Agrippa kong og Festus, og vi minnes til det, og så ble han så tidsen til Rom, og til langt og sjåferiene. Det stender i Apostelsson 21, og lykke å lese det her. Apostelsson 21, vers 20-30, at jødene hadde tidsen på så sammenhengen, jødene ur Asia fikk å suttje han i tempelen, og tar øst og opp alt folket
løtte hånd av han og røpte til menn av Israel, kom til hjelper, hette mæveren og i atlasen lærer i måte feltjenen og lovene og hesen steg. Og så her han øyne kommer vi grikkon inn i tempelet, og hever vannhalka hette høylige sted. Tar høyde fram han undan seg, Trofimos ur Efesos, fylltja svionen og i bøynen, og nå hildo tar Paulus var kommet inn i tempelet vi gjennom. Røringer kom nå i Atlantsstegen og følte tilpte sammen. Da tog Paulus og drog han ut ur tempelet og vita sammen var dittene stångt der. Og så stendte vers 1, og nå rønte og drepe han, og så heldte søvann fram. Og rønte var at han, hessen Trofimos ur Efesos, var en høytninger, og Paulus sier, som det ser ut, altså ikke var i tempelet vi innom, så det var falskere akærer, og i måte i hånden. Men Paulus, han visste, og det har alltid gånger øyelig tydelig fram, på apostelsøvnen i Øystein prøven, at han visste, her som han var, det som hendte i noen, det var Guds vilje. Han lagt det i Herrens hånd. Og så blir han det brevet via siden, som jeg hukte på, vi vilja Guds, sier han i første verset i sin brev. Jeg skal lykke nevne 8-3 apostelsøvnen. Og i kapittel 26 tar han Vatigen, og han kommer framfor Agrippa kong, og han forteller, og Festus, og han forteller dem om sin omvending, og han vittnar for dem, og Hogre står her, framfor dem, og kanskje råkner vi at det er ikke vil en holdsøktor, eller et eller annet. Det ble han så ikke. Men i Apostelsøvnen 26 så forteller han om det her som God sier, Herren sier vi han, da han var slien nyer her av Damaskus-vennen. Det her bjerget her, begge fra Hesomfølge og fra høytningene. Til torra høytningene sendte jeg til jeg lette opp ei og torra, så det ventet seg fra myskret til ljøs og fra valg til satans til god, for at de kunne få fyrirgjøring syndene, og lot mittelen torra og i halga og vi trunne av meg. Så Paulus, han var hokrestor, han visste at han var kattlet til det her, og han var ikke bengen for at øktast ikke for kvart for Agrippa konge, eller noen øren å fortelle og sige fra at han var fengt i Kristus Jesus, at det var Kristus Jesus som var hans herre, og han gikk bort fram her som han hadde kallet han til. Vi så ikke øsene og i brøven og tjånen at atter om det her, at han skriver om det øsene til han satte fengt til dømes i øren Timotheus brevet, ta han da ganske ekkelig ringt, nekk verre, det var da 17 ferien han satt i fengehuset, at man merker honom at han kom til enda av løven og han skriver og veikur, og han skriver også om det at han veikur og stemt til dømes i 17 Korintbrevet. Men jeg husker om noen vers som stand, nemlig i 17 Korintbrevet, da han skriver til samkomne Korint. Det stender såleis og i satta kapitlet og i 17 Korintbrevet. Her sier, jeg bare tesjer, lydes inn på sjørdøy. Han sier så her i vers 3-5, vi og ångan hatt til avstøyt, for at tjenestan skal ikke være lasta. Og så sier han det her, nei, og i ødlån prekva vid okkon som tjener gods. Vi miklån tålig og i trångton, og i nei, og i engest, under sløvun, og i fengehusen, og i opprøstron, og i møye, og i nottarvøko, og i festo. Og så langt nere, vers 20, her sier han at det er løkkene som øyelig talende, som sorgarfotler, jo, det det, sier han, at jeg finner ikke noe melkong. Så sier han, som sorgarfotler, men alltid gleder. Det er helt fantastisk at virkelig kunne skrive det her nye, og han virkelig, og han tåser sin om seg gledene, og i flere av brøvene, ikke minst i Filippebrevene. Som fateker og i tøger av mange røyk, som tøyer og i ikke heve og tøy øye alt.
Men så är det att han är inte mer en bryr att tala. Nej, omskylta att bia, eller han inte en gång börjar att bia. Han säger nu, så på knömen, men så, om man säger, knappliga så, jag vet inte om han röjer sig upp från knöven, men han, för att skriva något annat, kan man säga, än att bia. Och en affär visar han Taimon från vers 2 till 13 om hese underfulla stövna som tejer i, och som han har tagit om, och visdommen av bäg i första kapitlet och ören kapitlet. Och i hese, det som onkel kallar för en parentes från vers 2 till 13, gröjer han från om lantarmalet, så underfulla och frälts och atlan som god till lagt röjer helt från upphavet av, och visar att samkomman heter bajer parstar som man tar sig om i ören kapitlet, som bäge hötningar götar våren ett nytt människa som det sänder i ören kapitlet. Och då säger han här i ören verset, om det annars har hörst om det annars har hörst om hushaltet, vi tar det nøye gods og i mer given til tikkere. Han, og i disse parentesene kunne vi kalla det for, her blir han å ta som at her året hushalt. Og han sier så la jeg ser i sånne versen om det annars har hørst om hushaltet, vi tar det nøye gods og i mer given til tikkere. Her året hushalt, ta nevner han trutja for brevnen, i første kapittel vers 20, og så tverrfunner i 3 kapittel vers 2 og vers 9. Hva merker det hushalte? Og i 18 mot støven og Jesus brevnen, her året hushalt av fromalen, av griskon, året økonomia, som det året som vi kjenner økonomi avløyt av. Men året merker bøgnløyes at halta hus. Det er liksom til. Oikos hus, og nomia styra, eller omsita. Og i tøytningen vil det nytt i søvende om hin avtrykva hushaldaren. Og vi kan lika lesa 2 vers og i Lukas 16, her det sin såleis, 8 og 2. Jesus sier øysene vil lærersvenner, bruker mer og vær som er hushaldare. Og hushaldaren var kleaver for honom, som øyne spilte bostor, og hansara. Ta kallar jeg han for seg, og sier vi han, hva dette i høyre om til? Gjør rockskap for hushaldtøyt. Du kanst ikke være hushaldare langkor. Og vi skal ikke være langkor ut i søvn, jeg skal ikke komme inn på denne søvnene, men vi skal ikke ha en uttrykk for hushaldare, så tar vi til oss når vi har uttrykk for, og vi tog kattle som Herren har kattle oss til at være en hushaldare gods, som vi ødelig som tryggvande, hver av synhatt. Men skjønner, Paulus nøyter dette her året av økonomia, og en av flottare merken, at halda hus vi evangelien, eller at omsita evangeliet. Og i første kapitlet, vers 20, som jeg nevnte, her viser han at det er god i sin opprona som hever dette hushaltet. Og det sender så løs for lykke at forakte til det, og i vers 19 og 20. Ta han kunngjør det tikkon, ta han kunngjør det okkon, lønda mal vilja søns, etter fria røye søns, som han hei tidset til seg sjølven. Og så sier han, om hushalt og i fytling tøyana, at han atter skulle sauna alt til øyte Kristus, det som i himmelen og det som av jøren Til å si at god heie heter hushaltet om hente, kan man sige, og det var hentan frels og atlan som god heie lagt fra opphavet av. Og nå sier Paulus og Røndeberg at dette her hushaltet lite mer oppi hentur. Ta han sier i ørenverset, om til annars har hørst om hushaltet, vi tar det nøye gods og i mer given til tikkere. Og
och hade här hus som god hej givet Paulus. Det var hade och att han skulle omsita evangeliet, han skulle säga från evangelien och låt hon bara minna på en annan att det ösen det som är givet vojar kunde vi säga. Ja, först och främst från Paulus här till en och kvann tryckvante att omsita evangeliet. Att vi stöje kommer vi kalla det för eller att han hatt som nu god kallar till. Och han säger att det och det brukar han öjligt ofta att visa till nöjena. Det han säger, vi tar en nöje gods och i mer given allt vär av nöje. Jag kan lika nämna att säga att jag Paulus nämner i 4 Korinthierbrev kapitel 4 det att sålunda skulle vi vara rocknaer som tjänare Kristusar och hushållare över löndarmalen gods. Annars, och så säger han, annars krävs av hushållaren att det skulle finnas att vara tryggver. Och i 3 vers säger Paulus att vi åpenbering var löndarmalen med kungar så som är framan undan stått till att skriva. Paulus nämner detta året löndarmal 6 fer i Efesosbrevet. Ena för kapitel 8 och 3 för i hesen här kapitlen B vers 3 som är där vi, vers 4 och vers 9 och så 2 fra 3. Kan det här vi som löndarmalen? Och i ödlån 6 för någon visar löndarmalet till det samma och det är evangeliet om Jesus Kristus. Det är att God gör det att jødar och hötningar tar våra samönder till åt. Det som han kallar för samkomman. Och i ören kapitel kallar mittel anna i mist, men särskilt det här ett nytt människa, ett nytt folkasle som är allheim samkomman, som inte är samkomman silo eller tabor eller några erkänner, men allt de som har tro av Kristus Jesus är en stor allheim samkomma här öll är lika för gode. Och han säger här i den 3 versen här att vi åpenbering var löntarmalen med kungar så som är framan undan stått här och skriva. Men lika nämna in i mitten här att jag har eller vi har här av skärmen eller av vet inte någon vers kvar det är som man säger är sån skakskrift kursiv och det är bara något som jag har lagt att säga för jag gör det som grejer. Det är inte bibeln på ända matan. Det är något som jag själv har gjort så det har sagt. Men det ständer att vi åpenbering var löntarmalen med kungar så som är framan undan stått här och skriva. Och här säger så Paulus att han här hade löntarmalen det han finner vid åpenbering. Paulus var en sera lärde med. Han sitter vid Gamaliels fötter och det säger han i sin självår. Det sänder i Apostlagärningarna 2:23 att jöte, fötter i Tarsus och Kilika, men uppvuxen i hesen stege, upplärde vi fötter Gamaliels, efter fedrele och i stränglöjga händerna. Jag var öjen för gode som tid allir är i det. Men hon gör det grejt att da han var frelstor, at han altså ikke skilte av hva Guds nøye og gøska og i veruløygene tjekke ut på. Men som han sier, at han fikk da bøgnløys fra Herren. Tog var han kallet for en apostol, en som til færnakka bøgnløys fra Gud. Vi er en åpenbering. Ikke via lære det, ikke via lese det, men vi er en særsterkere åpenbering. Og alt dette som Paulus skriver, det er han finner at han hatt. Det er omettelig underfullt at han ble så slukt an på. Han sier så løs i Galaterbrevene kapitel 8. Det skal jeg lete å vite, brøver, at evangeliet som jeg har prætet er ikke menneskeversk. Jeg har jo heller ikke finnet det, eller lært det av noen mennesker, men vi åpenbering Jesu Kristus. Så sier han i vers 4, «Jeg tog kunne tid til å lese til å skilje kunnskap min om löndarmal Kristus här. Jag tror kunde läsa till
skilja kunnskap med løntamal Kristus her, som og i fernon atterligen ikke var menneskebøtten kunngjør, så som det nå vi andan er åpenbæra høylav og apostelen og profeten hans herre. Her sier han at her, grunden til at jeg og eisen kom til å få den kunnskapen, og her er vi og i hæsen, og til av tog kunne tid ta i til lesa til skilja kunnskap om løndamal Kristus her. Her gjør han dette her løndamal like som personligt for øyne kvann av okken. Av tog kunne tid. Han har jo sagt i første kapittel at og be om at de måtte skilja, og han har vist av bønene som et ampo. Som i en lang havne, det viser han atter bønene som et ampo. Og her sier han så, til skulle skilja det ta det lesa. Vi har alltid til å fortelle dere til at vi bøn og lesneie av åregods. Ta kommer vi betur og betur a skilja hette underfotla løndarmal som frelser ned, hva vi er frelst fra og hva vi er frelst til. Og selv om det øysene vi at omgangas herran og du daglige som vittner hans herra og som firemynder. Så kommer han, vi kan skal legge mest til, her stender det kolon, 18 vers 5, så kommer han til vers 6, til som virkelig er vært løndarmalet. Til og med det underfullt, til det her at høytningene der, sånn at tro er medelig underfullt eller sannløyger om okkon høytninger, at vi høytninger, vi er arvingar, det første, vi hører vi til likame, og til tria, og øya parst vi og i evangelien. Er det ikke underfullt, kjære tid, at vi har finnet parst og lot i hæsen? Vi som han tar seg om særlig og i ørenkapitlet, som var åttan vevn, åttan god, ikke lyfter, ikke næka, vi øya pers, vi arvingar hans herre, og samarvingar god, som han også nevner rombraunen. Vi høyra vi til at her veldig av likame, vi en parster av likame Kristus her han høtt, og vi øya pers, og i øtlund han underfotlo lyften, som vi kunne som så mange som Jesus Kristus har givet oss i evangelien. Så skulle vi fære videre. Vers 1-8 sier, «Tænare tess i våren, etter tar det nøye gav gods i mer given vi veldig av måtte i hans herre. Mer som allra minst har vi av tøya av øtlund høylavun, var hendt nøye given, at kunngjør av høytningen evangeliet om åren særkjelige rykdom Kristus her.» Her er Øland Ekvis ned, vi tar ikke tog som alt, men han nevner seg her, han nevner seg som fenka, og i første verset, her nevner han seg som en tænare, han var ikke bare en fenke som satt her og overskjøn, nei, sannelig ikke, han var tænare gods, øysene tøy han satt her. Tænare hans er i våren etter tog nøye gav, han nevner nøyene atter og atter. Her synes jeg at det bare kjente 8. verset, her tar han om disse gavene av nøye, la nøye gav og gods, og han tåsar om at det var hendt nøyen given av kunngjør og høytninger. Han sa det som en stora nøye å få løyve til, høyla tidje, å være tænare gods. Tror at han sa i sin gosse lengt borster han har vært fra ødlens ned. Han har hæta hese kristne. Han sier jo i Galaterbrevnen kapitel 8 det her, og vi kunne ikke flere andre støy, men her sier han vers 13-14, «Tid har vi jo hørt, hvordan jeg bærer meg et, for ta i løte som gjøte, at jeg omøtelige har søkt jeg samkommer godt så øtte henne. Jeg forlanger å gjøre det om noen mennesker, jaunaldrar i feltjomøynen, jeg var enn utnare for lærdommen, fedra møyna.» Og 4 Timotheus brevet sier han, kapitel 8, vers 12-13, «Jeg honom som gammal kraft, Kristi Jesus er, Herre okkar, at han råkna i mitt tryggvann og sette meg til tennasna. Med som avår vær spottare, søkjare og ivergangskroppor. Men jeg fann miskon, at jeg hadde visst ikke beter, ta jeg i vantrykk
gjør det så. Vers 8 og 9 sier, mer som allra minst har vi at tøye av ødlånen høylavo, var henta nøyen given, at kunngjøre høytningen evangeliet om åren særkjelige rykdom Kristus her, og opplyse ødlom hvordan husaldet ved landarmalen og ifra god, og ifra evigen tøyen har vært fjalt og gode, som alt er skapt. For jeg stod to som alt er her, men Jeff Gator, eller alt som han nevner, og i hans nere skal jeg nevne, til han sier, og i vers 8, vi enden av versen, åren særkjelige rykdom Kristus her. Paulus brukar ofta sånne, hur ska man säga, kraftig uttryck till han tåsar om Kristus och nøyene som i honom. Och här säger han att här åren särskiliga rykdom. Vi sa att en tøying säger uttömmande rykdom Kristus här. En annan bottenlöse rykdom Kristus här. Och en tredje rykdom Kristus här som inte kan målas. Og Paulus gledes om en affär att han som hej allra minst att tøye har varit helt en vertor att vara tjänare hansara tjänare Guds. Om åren särskiliga rykdom Kristus här. Och så säger han vers 20, fyre är att markfald och visdom Guds nu i samkomne skulle vara kunngjord teknon och valdonon och i himmelen. Det kan stäcka vi detta vers och lydsentor. Her sier han 4-1, og jeg halde at hver for at beget her at det heter lyttel år 2-24, og eisen er det 4-1, så er det like som at man skal stekke av oss, hva mener vi, eller hva kommer du? 4-1. Og årsøkken her, om henne markfalda visdom Guds, er at teknene og valdene og i himmelen, som man kallar det. Og det er englar og verur som vi leser i åpenberingen i øysene, som i himmelen. De skulle få innlitt i dette landamal. De englar og verer i himmelen tar skilje heller ikke dette her landamal. Ikke for en samkomman ved sett av stålen. Og det vi samkommende. Englarna sitter nyer, tar sitter dette nødja mennesker som samkomman, og tar glede. Så sender jeg til at tar glede som kan och som kvann som är frälst och ta. Och nu sagt det så lös att här vi att englarna lära det här från gode i kökna samkomna. Paulus brukar tvärförna mynterna av en skola, alltså kapitel 8 och så är det här att Paulus nytter det här som skolundervisning som en mynt. Han säger och ja, till en som har skrivit här, god är läraren. Allheimeren skolastovan, tekner og vald, altså englar og verur i himmelen, nærmingar. Fra læreren fjellbrøtte visdom og gods. Og dette som man skriver, vi samkommende, til samkommende et døme om markfalda visdom og gods. Vi skulle fære til vers 1, og her stender det her. Heter evliga 4 atlangods, som han fullførte i Kristi Jesu Herre okkara. Helt fra opphavet visste God alt. Sjålant. Og han vet alt. Han vet alt, han visste alt, og til han alt gjørst. God evig, og han alt vitande. Og han markfalder, og alt det som vi var nevnt. Helt fra opphavet, og til det eviga 4 atlangods, som han fullførte Kristus. Han visste at Satan, som var i himmelen, en angel, en høverangel, at han får av fettla og var kastet ut ur himmelen. Han visste at synden for å komme inn i heimen. Han visste øysene at han måtte gjøre en løsning, en frelse og atlan, at han måtte være sendt sin egna elsker jeg sånn nere her. Og det gjør han, og tog stendet da at han fullførte heter og i Kristi Jesus, Herre okkara.
omätelig underfullt. Kristus kommer ner, han fullførde verset, og ut av Golgata krosset her røpte han. Det fullkjørs, siersråp av Golgata. Og vi ferdig til vers 12, og så videre, så må jeg ferdig skundta meg, men jeg halte det omätelig underfullt til kraftige uttrykkene, eller hva man skal si, så størper og kraftige malbæringene som Paulus ofta brukar. Jeg kan lykke nevne vers 6, her sier han veldig måttor hansara. Vers 8, «Euran særkjelig rykdom Kristus er». Vers 9, «God, som alt har skapt». 20, «Markfalde visdom og gods». 11, «Evige fyri atlan gods». Så sier han vers 12, et underfotla, «Og i hånden heva vi dyrve og etgångt, vi anlite, vi trunne av han». Og her har vi at heva dyrve, det så omätaliga underfullt av vi som ikke åtte at haft dyrve affærer framfor en så veldig en god. Virkelig kunne fære framfor fyrir herran vi dyrve og anlite han. Hebreer bare, hadde vers. Hebreer bare sier og hente alt. Vi til vi nå brøver blå Jesus har hatt dyrve. Affæren i halvdjømme, så leter han stå fram vid sånn og hjärsta og fotlare troar visso. Og så sier han i vers 13, «Tøy bi tikkun om ikke missa møt i all løying og møyne for tikkun». Tøy, sier han, at og kvøy, tøy, tid hava dyrve, og tid hava en etgångt affæra framfor i herran vid ødlen tøy. Tøy skulle ikke missa møt i for det. Han veldig tjata, men ute i en 3 år, Paulus, han lasteg, han sitter i skola Tyrannusar, som vi leser om, i kapittel 18, halvt 11, og i Apostelsøvne, og lasteg om alt altså til samkomna som kom fram. Det skulle ikke missa mot av hesten her. Til tider høyer, det jo høyer tykkere, sier han, og vi tar møyner nok at løyenga møyner høyer tykkere, altså høyeren eller dården ligger ut i at de var våren bøtengods, de som var deg i sinton, de var røst opp vid hånden. Høyer kan også omsettes som dård. Så det bønnen her til senest, som jeg skal nevne. Jeg skal gjøre rettelig kjøttet av henne. Høyest ikke 8 kjørstad, så hun så ometelig underfot. Men, for sier han, «Tøy det bare ikke knømøyne, for feiren, fra hånden hever alt som feirer øyder i himmelen og gjør navnsøyt. Ikke navn høyt som navnet Jesus, synes jeg ved denne sannsje. Og ikke så underfullt som heter at han feir iver ødlån navn, ødlån myndeløyga, ødlån fedron. Vi leser om at God kongarna og herrarna, og vi kunne godt lagt det treet, det var ikke det som stendur, at han feir fedrarna. Han oman fri alt. Så ber han, og til hessa henta bøner kan bytas opp i fyra bøner. Det første hentan som stendur i vers 16, at han etter rydgjødømme dårdasøyner skal djeva tikkon at hit vi anta hans styrkjast vi kraft og innvorstes menneska tikkara. Innvorstes menneska torra, antallega lovtorra mot styrkjana, og ta gjørda visen her at vi tøttan samfellet vi herran, og i bøn, og i lesnøye, og være lojen med i hånden, og i tjenest og fri han, og glede sammen, jeg vet hva, finnes løyve til å være hans rabatten. Vi til vikna så speklige, likamlige, men innvorskende mennesker okkara, som tryggvande, kan hava så mye styrke, jeg kan gjøre sterskere som årene genka. Og i vers 16 sier han, den neste bønene, som lykkes som knyttet til fyrre, at Kristus vid trunne skal bygge og gjørst om tykkere. Her sier han noe som kanskje krevende foragring. Hva sier han at byr han om til at Kristus har bygge og gjørst om tykkere? Bor han ikke og gjørst om tykkere, tar det over frelst? Jo, det gjør det han. Men her snøyter seg om at
Kristus må kjenne seg hjemme og gjørst noe. At han ikke vil skumpa over til viks, at han ikke kjenner seg hjemme og i okken, at han får lov å bygge her, eller rett og slett, han bor her, men han er ikke om at han har et gang til hvert rom, hvert kamer og gjørsten okkara, og gjørste okkara til antallige liv okkara, sjåvante. Vi tar kanskje akkurat på en analyse, vi tar et gang til hans herre, og han ikke ser øysene at det var et gang til okken. Jeg kan lykke nevne jeg kan lykke nevne et, og tid er at og i hans versen her nevner han alle trutja personer i goddommen nästan samsnundes. I vers 14 tåser han om fären, och i vers 16 tåser han om heliga andan, och här i vers 16 tåser han om Kristus. Och Kristus, han säger Kristus bor i okkon, säger han här. Men är det inte heliga anden som bor i okkon? Jo, det är just det. Tar åt, här står det trutcher, och här skriver han att Kristus bor i görs nokkara. Den tredje bönen är här, så till rådfest och grundfest och kärleka kommer vi ötlon hinon höjla och vara menta fäta. Kvar botten långt en dupten och hatten är. Herren inte vi skulle vara rådfest som är döme om det träje vi när stora råd så ständigt fast och i Kristus och att vi det grundfest som han tar från bitjevinne kunde vi säga kvar grunden är lagt av rättan hårt och vi stannar fast. Og til samma vi hinon, ötlun hinon høyla og at vi kunne fæta og lyde sinter av brøyt og langt og dypt og hatt av Kristus veldige rydgjødømme. Og den fjorda bønnen så hentan i vers 19 at vi må komme kjenne kærlega Kristus som styr om atlan kunnskap for at tid kommer være fyllt vi atlar fytling Guds. Og det er underfullt at han byr etter at vi må komme kjenne kærlega Kristus bedre og bedre. Han kærlega som styr opp om atlan kunnskap. Og for vi så kunne være fyllt vi atlare fytling Guds. Hvordan skal det skiljas? Gud så veldig og så stor. Han fytler atlan all heimen. Hvordan kunne vi være fyllt vi atlare fytling Guds? Jeg halte at et døme som onker nevnte, til det her er vi kunne teka et glas og fytle det. Vi kunne fære om man sjekker ned, om man atlandshavet, og fytle dette glaset vi havet, så glaset fullt av havet, som god i hesen førene. Vi kan kanskje si Atlantshavet. Jeg kan fytle glaset ved Atlantshavet, men til øyla lyde av Atlantshavet som passar i glas. Men vi kunne være fyllt av honom som fyller alt i øtlen, som han også sier. Så skal jeg enda vi hesen på den sørste versen, og jeg skal ikke snakke om det, men honom som mentor å gjøre mer enn alt, lengt ut om til vi og i vid bia eller skilje etter kraftene som honom virkar. Honom vil dårlig i samkomne og i Kristi Jesu. Tjøkken alle tøyer og i alder alle av. Amen. Og det så veldig det verset mer enn alt lengt ut om til som vi bia eller skilje. Hvordan skal det skiljes? Det ligger lykke som utenfor akkurat fært i evne hva det merker i verleggen. Det også det som stender i versen at han bier om eller at han gjør lengt ut om til og vi bier eller skilje. Mer enn alt lengt ut om. Det kan skiljes av tannhått at Gud gjør alt nekv bedre og kanskje også ærvise enn vidmekna at oppvoksa etter kraftene som i okken virkar. Men tog det han bryter ut i lovsang
og sier med enda noen, honom være dård hver tvøymestøv, og i samkommende og i Kristi Jesus. Han endar hesa trutja kapitlan her, for en fra vis og samøyningene og i midten han ser Kristus Jesus og samkomna, høtte og likame. Og dette for å være tjøkken alle tøyer og i alder og atlar æver. Amen. Skal vi be sammen. Gå feir. Vi tackar dig för årtøyt. Tackar dig för att du gast okon Efesos brevet. Takk for Paulus som fikk disse åpenberingar som han bär vågar til okkara. Mitt annet gjør dette brevet. Vi prøys og takkar deg for han, og vi prøys og takkar deg for Jesus Kristus som ville komme her nyer og gjøre som feiren ville og komme og takka alt på seg, fær ut av Golgata kross, dødje her, etter en vi og fire i atlan gods. Og her han fullførte verset og røpte til fullkjørt. Vi prøys og takka til her, og tilbe til for det. Takk for alt, og Jesu navn. Amen.